Andreas Svein Lange, da vi ferdig med premieren, vi kaller det. Ja, vi kaller det. Og så føles det noe som kommer I gang, og folk har sett det? Nei, det føles utrolig godt at vi får endelig, skal vi få lov til å vise frem det vi har arbeidet med I, ja, siden vi startet I november. Så det var en truende lang prosess, så det ble veldig intensivt nå på slutten. Så hvis du ser, så det en stor feil. Hvis du ser, ser du? Hvis du kunne flette litt, så Nå har vi fått lov til å vise det, og det virket som folk synes det var veldig bra. Og da det en god følelse inni et instruktørhjerte. Markus og Tinnitus! Følelsen for I morgen da, det noe som skal pekes på, eller? Nei, jeg driver ikke med persking, jeg. Jeg driver med persking, men ikke før andre og tredje forestillingene. Ja, det klart jeg kanskje gir noen beskjed, ja. Kanskje vi skal ligge på litt etter der og kjøre den replikken litt tidligere der. Men I det store hele så det jo, de såpass trygge på det nå, ikke sant? At det ikke noe vits for meg å gå inn og... Og gjør dem mer utrygg, sånn. Så de to forestillingene I morgen, dem ser du lyst på? Ja, dem ser jeg lyst på. Jeg gleder meg. Jeg kunne kjørt på meg en gang. Framtida her og nå, så jeg klar kunstgress mandag! Vi klar, TK! Ja da, men jeg tror ikke mer, eller noe sånt. Super, nei, takk skal du ha.